Egil Karlsen, Jostein Jensen. To tidligere rusmisbrukere med til sammen over 50 års ruserfaring. De har klart det mange drømmer om. Å bli rusfrie, fordi de har hverandre, musikken og drømmen om å slå igjennom. Musikalsk, meg og Egil musikalsk, i en match. Men jeg har veldig lyst til å gjøre dette her med fullt orkester. Og så se rett og slett hvor bra det kunne ha blitt. Vi skal sikte på stjernen. Men for å nå ut med musikken, trenger duoen en radiohit. Og for å finne den, har vi engasjert et team fra musikkbransjen. Hans, du skal helt opp der. Kult. Er det ikke godt nok det jeg gjerne holder på med? Hva er dette her for noe greier, liksom? Vi har jo ingen kontroll om dere er snille med oss, stygge med oss, eller hva dere er. Det er det jo dere har kontroll på. Vi har jo liksom lagt hele skjebnen i andre sin nedvær. Skal på spilling der nede, så da er tekstene viktige. Ja, det er gull verdt alt dette her greiene her. Det er liksom, ja, mer enn halve livet mitt. Det er nesten alt. Så den må jeg ikke glemme. Jeg heter Egil Karlsen. Jeg er født og oppvokst i Stavanger, men kom til Haugesund for 4 år siden. Da var jeg veldig langt ned i rusen. I dag har jeg vært rusfri i litt over 2 år. Det er hardt å se seg i speilet og vite at ting har gått bra i livet. For nå kan jeg endelig se meg i speilet. Sånn er det. En av de tingene som har gjort at jeg har klart å holde meg i 2 år, det var jo at jeg traff Jostein, og vi har musikken sammen og er gode kamerater. Og, ja, det har betytt veldig mye for meg. Hei! Hei, vennen! Hvordan går det med deg? Jo, det går noe bedre det her. Du, nå har jeg med meg et filmteam med deg. Jeg ser det. Så vi har vært på døra di, men tenkte vi skulle inn til deg og med. Jeg har vært 100% med rene prøver i 2 år og 7 måneder. Men jeg har vært rus, jeg har ikke tatt til meg et rusmiddel på 3 år. Han er jo bare positiv, sant? Så har jeg en dårlig dag, så klarer han fint å snu det der, for å si det sånt. Det er veldig vanskelig å være sur rundt han, og enda vanskelig å være sur på han. Ja. Han er den nye lykkepillen din. Ja, på en måte. Mm. Så. Sånn. Ja vel. De låser her i, du må... Ha det da, ja, vi gjør det. Ja. Skal jeg bare dra rett under brun, eller? Ja, flott det, ok. Ha det. Ja, Haugesund er jo egentlig kjent for, det har jo vært omtalt i 30 år. I alle fall at det er en harde by. Det er en av Norges hardeste byer, da. Vi er jo ikke snille med hverandre når vi er ute på gata. Det er kynisk, ikke sant? Det er stoffet som bestemmer. Hvis ikke du har noe stoff i lommen, så er du ikke verdt en drit. Det er jo knallhardt. De slår hverandre hele, stikker hverandre ned med kniv for de skylder 100 kroner, sant? Samtidig så de tar ekstremt godt vare på hverandre i neste setting. Så det er sånn, veldig surrealistisk. Det er rått. Så dette er søppel og ned forbi, vil du skal filme. For det har vi søkt om å få rydde opp i. Sant? Masse flasker, og det er jo... Passer dette ut, så går det rett ned i kajkanten.
Og da er det som vi vil møte turister når de kommer. Skjønne går jo, men så kan vi strekke tavlene. Ja. Hungrige buskene? Ja, ja. Gjorde det? Og da hang jeg der, så fikk vi drappe igår. Når vi møtte Egil for første gang ute i rusen, så, som jeg husker da, det kan nok ha skjedd noen ganger før også. Men da sto jeg bare rørte på en kopp og lagde til det skal seg smell. Og så når Egil sa, der sto jeg og rørte hele kvelden. Selv om de hadde lagt merke til hverandre ute i rusen, var det først når begge ble lagt inn på Haugaland A-senter at de to virkelig ble godt kjent. Så sto jeg og spilte på en av sangene mine på rommet. Så kom Jostein forbi rommet, og så hadde jeg to gitarer. Jeg sto og spilte på den ene, så sier han, hva du spiller på? Så sier jeg, nei, det er noe jeg har lagt selv. Så tok han den andre gitaren, han spurte, kan jeg være med litt? Og så ble det så magisk. Bare det for lov å da, ta opp igjen det med musikken, begynne å jobbe med det, og virkelig få lov å leke, altså. Det er gulig. Jeg har jo prøvd å ruse meg av i mange år, og valgte jo å satse på musikken, for jeg visste det jeg kunne holde meg nøkteren. Og plutselig så var vi to, og det ble sånn magisk. Og da skjønte jeg, i det øyeblikket, så skjønte jeg at dette var det jeg hadde gått og ventet på i mange år. Jeg vet ikke hvordan det hadde gått uten at jeg hadde hatt Egil. En annen som involverte seg i Egil og Jostein sin musikk, var Kjell Sternoff. Altså, guttene, de traff meg helt enormt fra dag 1. Han og hans kollega Stina har fungert som mentorer for Jostein og Egil. Og det var Stina som først tok kontakt med meg for å sende guttene til stjernehimmelen. Ja, vi brenner jo for det av meg, guttene, og vi vil jo ha de ut. Og da var du min løsning. Tusen takk. Hva er det de pleier seg, kjære landsmøte? Ja. Stina og Kjell har virkelig stått på. De har til og med fått ordnet en opptreden under Høyres landsmøte. Men er musikken god nok til å bli spilt på nasjonale radiostasjoner? Men det er klart, det er jo to gitarrister, og det blir jo litt sånn trubadur-aktig, så det er jo ikke popmusikk sånn, så dette høres ut fra Høyres landsmøte, men en skikkelig arrangement og en skikkelig produksjon, så tror jeg dette kan bli steinbra. Jeg tror jeg vet akkurat hvem som skal få lov å få den utfordringen. Tusen takk! Vår første oppgave blir nå å velge ut den beste låten. Det blir jo jævla bra. Vi har ordnet med studioopptak av to låter. Og for å finne de to låtene har vi bedt Egil og Jostein om å plukke ut de 10 låtene de selv synes er best. Skal vi gå gjennom sangene? Ja. Vi skal i hvert fall ikke begynne med den. Jeg henger ikke på den. Gitter du... Kassen, du, husker vi den tilbake uten noe, Jostein? Du, jeg vet ikke. Sånn. Nå har vi alt i mulig himmel og jord. De 10 låtene sendes til musikkprodusent, ja, som skal velge ut de to han har mest tro på, og som vi skal produsere i studio. Oi, finn på nye. Dette livet verdt å leve, alt mellom himmel og jord, du og meg til livet er bud. Så hvem har sagt det skulle være lett? Du er vakker. Låtene er sendt over til musikkprodusenten vår for vurdering. Så da har vi tid til et lite besøk hjemme hos Egil og kjæresten Hanne for å snakke om kjærligheten, som Egil og Hanne fant på A-senteret. Jeg husker jeg forundret meg over hvorfor alltid du syklet eller sprang bak meg. Ja. Den kvelden på trappa, han satt og snakket med andre. Anita, hun viste en video til henne eller sånt. Ja. Og det var det han sa til henne, oppmuntrende. Da var det første gangen jeg tenkte at jeg tror jeg er forelsket. Og så spurte jeg andre folk da, der på senteret, om jeg er forelsket. Og det er ja!
Og så måtte jeg sette meg ned og begynne å tenke over, reflektere, ok, hvordan oppfører jeg meg? Jo, jeg lager kaffelatte, liksom, jeg baker kaka, og så ble jeg redde, for nå hadde vi ikke lov til å danne par i en barsenter. Jeg tenkte, nei, kanskje det er det, fordi da ser de det. Jeg følte meg som en tenåring igjen. Når du ble utskreven, da, så flyttet jeg jo rett inn i leiligheten min. Og jeg husker enda når hun hadde masse ting, vet du, skulle seie opp sin egen leilighet. Så kom jo den ene esken inn etter den andre, det startet med en stegepanna. Og før jeg fikk mokte, satt jo bare og ble helt svimmel. Så hadde du flyttet hele leiligheten din, så her sitter vi jo i dag. Han hadde jo bare gitar og bibel og klær han, så kom jeg ja, det, hele ja. Flyttelasset mitt, ja. Og jeg glemmer jo aldri uttrykket hans når jeg kom andre omgangen, har ikke plass til mer. Ja. Dommen er klar. Produsent Torfinn har valgt, og det er på tide å fortelle Egil og Jostein hva slags låter som skal jobbes videre med. Torfinn Thorsen har et helt unikt øre for musikk, og er ved siden av komponist og arrangør, og en habil musiker med bass som hovedinstrument. For målet mitt med hele greia her, det er jo at de skal bli popstjerner. De skal komme på stjernehimmelen og få en låt ut til hele Norge. Mm. Og jeg tenker, blant disse 10 låtene er det noe... Han synes det var mye drit, men... Jævlig bra! Dritbra! Jeg tror ikke på det kan ligge, vel? Hva er det du liksom liker best av de 10 låtene? Nei, definitivt Veiskille. Folk nevner den. Når man har spilt, så er det spesielt den som har gått inn, da. En så intense i det refrenget der. Hei! Ja, fantastisk. Kom hit, Michael! Ja. Den desperasjonen da, ja. Tror jeg vel mange vil kjenne seg igjen i. Absolutt. Hvis jeg lukker øynene i en rolig stund, er jeg sikker på at jeg kan kjenne det. Å Gud, kan du hjelpe meg? Ved siden av den gripende balladen Veikille, har Torfinn også valgt en humoristisk gladlåt. Er det Tilbake ut nord, eller? Tilbake ut nord? Ja. Det er den låten. Er det? Ja. Er det det? Den digger han. Ja, vel, så bra. Jo, men jeg kan godt forstå at det, var, at det kunne vært valg, ja. Du, kan du nynne den for meg? Tilbake ut nord? Nei. For jeg husker han ting nå. Nei, du gjør ikke det. Nei. Ja, ser du, det er teflonhjerne, vet du. Ja, ja, jo, du vet ikke hvordan det er, Jostein. Ja, men det er sånn jeg må alltid sette. Nei, slutt nå med det der. Ja, men jeg må jo sette meg inn i sangen. Du kan jo spille den. Ja. Jeg skal gi deg et lite tips da. Vi begynner med fingerspill, og så glir vi over i komp. Ok. En heftig... Jeg vet det, tekst rofa. For å fenge. Nei, du setter meg helt tilbake. Du setter meg helt tilbake. Tilbake ut nord. Ja. Pulsen steg, og hjertet slo. Noen snakket, noen lo. Jeg rødde meg litt, men tror jeg det sto. Hvor innstilt er dere egentlig på? For han har lyst å forme dette som hit-materiale og gjøre det så bra som han kan. Ja. Vi er jo veldig klar for oss å gå med på et sånt samarbeid. Ja. Men vi gir jo ikke alt. Altså, vi slipper jo ikke låten. Nå skal vi jo spille inn musikken, og det er noe jeg egentlig har hatt lyst til. Det skal bli løye å se hvor langt det kan nå. Det er mye håp det kan gi, og det er jo det vi har lyst til å oppnå, da. Og det er jo det guttene har lyst til å oppnå. Denne sannheten som ingen ser, er din lengsel. Stjernehimmelen, stupe inn i den av himmelen. Jeg trenger en opplevelse, så gir jeg meg grunn til å fjerne meg herfra. Å gå på Jotunheimen eller haika Hardangervidda. En sånn opplevelse, og så en ny plass å etablere meg.